Stavanger, the most beautiful city in Norge. Ja, i Stavanger, der blir det vel typisk Stavanger-vær. Sol og regn og... Ja, ikke noe særlig varmt. Det er sånn som det pleier å være i Stavanger. Da blir det en del sol i dag, da. Det gjør det. Ikke like grått som morgendag, altså som det var tidlig i morges. Så får jeg håpe at det blir en bra dag i Stavanger. Jeg har sett på langtidsvarslet, det er nok så vekslende fremover. Jeg har en riktig god dag i Stavanger. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap! Hedenskap holdt ut! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap holdt ut utlovvæsen det.